Det sies at kunden alltid har rett. Men stemmer egentlig dette? Anna Harrickey står og gjør jobben sin på en bilvask i Indiana, USA, da sjåføren plutselig gjør dette. 18-åringen reagerer raskt og svarer med en dusj fra høytrykksspyleren, viser en video fra Jampress. Videoen fra bilvasken går viralt, og svært mange på X har tatt den unge jenta i forsvar, skriver Fox News. Hvor miserabel må du være for å kaste en drink på en tenåring som gjør jobben sin, har blant annet noen kommentert. I en kommentar på Instagram skriver Harrickey at den kvinnelige sjåføren nå har blitt bannlyst fra bilvasken. Årsaken til hvorfor hun valgte å kaste drinken er ikke klar.